Some people say this year's election at the Faculty of Educational Sciences could be, no, maybe is, the greatest election ever. It's going to be huge. A real game changer. La oss prøve det en gang til. Vi har jo ikke akkurat amerikanske tilstander her på UV, men la meg forklare hvorfor din stemme viktig. Vi trenger studentrepresentanter til fakultetsstyret og instituttsstyrene. Men hvorfor stemme? Studentperspektivet viktig, fordi du vet best hvordan det å være student. Som studentrepresentant påvirker man valgene som skjer på UV, som for eksempel programendringer. Så hvis du ønsker å påvirke din studiehverdag, så må du stemme.